skal fansette som skørt. Eike gulv i stua og glassbygge stein. Var i Schweiz med kollegaer og tok med denne hjem. IKEA seng til gjester i tilfelle fest. Har lys på en veie som går derfra til dit. Magnum flaske armbrøst og utstoppet trev. Og hvis jeg vil hente post, går jeg bare ut hit. Ja, jeg vet hva du tenker, mitt liv er perfekt. Bare en ting som mangler, ingen husker mitt navn.